lager rekvisitter, prøver å lære oss kont veldig bra, og vi poser oss masse og tuller og tekser. Og vi har også en annen viktig arbeidsoppgave, og det er å sørge for at rekvisittene kommer av og på scenen, og at alt er som det skal, og vi har veldig god kontroll, altså. Handy tror de er noe, men det er de selvfølgelig ikke, for det er vi som ruller. Og vi skal vise dem i kod, siden vi er verdensmestre. Watch out! Ok. Lek død. Legg deg ned. Skyt på alt som kommer forbi. Ja! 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 Vi er litt generte. Vi går under kallenavnet Black Ninjas i stedet for. Vi er generte. Vi er generte, ja. Hørt om skuespillerne som fikk scenetennelse.